Hallo, Forsner er vi her, og i dag er det en ny episode av Tips og Triks. Denne her kommer til å bli veldig kort, men som mange av dere vet, så... I hvert fall før, så hadde jeg på kanalen min, så hadde jeg... hvis du ser, så står det Forsner Norway med mellomrom, og originalen er uten mellomrom. Så... ja, så nå skal jeg lære dere hvordan dere kan endre navnet deres til for eksempel Newberg. Han har liksom Newberg-norskgaming, nei, Minecraft. Og for det første må du ha koblet kanalen din til Google Plus, men det har vel alle. Hvis du ikke har gjort det, så tror jeg det er... jeg er egentlig ikke helt sikker på hvordan du gjør det, siden... jeg har alltid hatt det, men hvis du ikke har gjort det, så er det bare å søke på hvordan du kan gjøre det, men jeg tror det er bare å gå inn på Google Plus, og så kobler du til. Men da bare trykker du på kanalen din, så kan du for eksempel gå på innstillinger for YouTube. Så tar du og går og trykker på rediger på Google Plus. Nå går nettet veldig tregt her, merker jeg. Og så kan du da gå over navnet ditt her, så står det klikk for å redigere navnet ditt. Og da kan du da for eksempel bare skrive, jeg skal ikke gjøre det da, men jeg er glad. Og så blir det navnet ditt. Så, hvis dere ikke skjønte det, så, ellers så kan dere gå på pluss. Google.com, eller bare søk på Google Plus. Så går du på startside her, så går du inn på profil. Ups, der stod URL-navnet mitt. Men da skal jeg bare endre til Forsnorway-brukeren. Men ja, vet du, det ble en ganske rotete video egentlig, men jeg beklager for det. Men ja, det tror jeg det er mange som vil vite hvordan jeg kan endre navnet mitt til for eksempel det her på en måte. Norsk gaming. Sånn, det vil sikkert mange ha. Så det er hvordan du kan gjøre det. Så da håper jeg dere legger igjen en like hvis dere likte den, eller at det fungerte for dere. Og gjerne kommenter hva jeg kan ha i neste tips og triks video, så snakkes vi. Ha det bra!